Og hjertelig velkommen tilbake til enda en ny video her på min kanal. Og ikke minst til enda en ny episode i serien min Det Uforklarlige. Opp gjennom årene så har jeg lest så mye og sett på så mange ulike dokumentarer om hva som eventuelt skjer etter døden, og ikke minst om tidligere liv. Etter alt hva jeg har sett, og etter alle teorier, beviser og konklusjoner jeg har hørt, så har jeg vel egentlig kommet fram til at jeg personlig tror på at det finnes et liv etter døden, og at det har fantes mange liv før det vi lever nå. Så i dagens video så tenker jeg å fortelle dere litt mer om hva tidligere liv egentlig er, mine tanker rundt det, og ikke minst om et par uforklarlige barn som hevder å huske sitt tidligere liv til punkt og prikke. Før jeg starter med dagens video, vil jeg også bare påpeke at det her er kun teorier. Jeg påpeker ikke fakta, og alle der ute skal få tro på akkurat hva dere vil. Det er det jeg synes er så utrolig spennende med sånne saker som det her, er at det er helt uforklarlig, og det er derfor det passer så sinnssykt perfekt i min serie Det Uforklarlige. Så tidligere liv, eller livet etter døden, er det vi kaller for reinkarnasjon, som betyr sjelevandring og gjenfødelse. Dette har dere helt sikkert hørt om flere ganger i religionstimen på skole, ettersom blant annet religioner som buddhismen og hinduismen tror på nettopp dette med gjenfødelse. For om du trodde at tema og diskusjonen rundt tidligere liv og gjenfødelse var noe nytt, så tar du helt feil. For det har vært en diskusjon i hundre, flere tusener av år. Det hevdes at man blir ikke gjenfødt som samme person utseendemessig, men at sjelen din vandrer videre, og at sjelen da er den samme. Det er også meningen at man ikke skal huske sitt tidligere liv, men allikevel så er det noen som faktisk kan huske det. Spesielt som barn, for da er man på en måte mer åpen for sånne ting. Det har jeg også snakket om i forhold til det paranormale også, at barn har muligheten til å se den åndelige verden som kanskje ikke alle andre har. Og de har også da muligheten til å kanskje huske noe fra sitt tidligere liv. Om man ikke spesifikt husker sitt tidligere liv, så er det likevel noen tegn man kan dra med seg fra sitt tidligere liv. Dette kan være ulike tegn som fødselsmerker, arr, traumer og frykter, og ikke minst gjentagelser. Så enten du tror på et tidligere liv eller ikke, så er de neste historiene jeg skal lese opp for deg ekstremt skremmende, og så ulogiske og uforklarlige at jeg får ikke satt ord på det. Så er du interessert i å høre om mystiske og uforklarlige barn som husker sitt tidligere liv til punkt og prikke, så fortsett å følge med i dagens video. Det første barnet jeg tenkte å fortelle dere om går under navnet Shanti Devi. Hun ble født i Delhi i India i 1926 og begynte å huske sitt tidligere liv i en alder av 4 år. Hun fortalte da til sine foreldre at hennes ekte hjem var i Mathura, som også er et sted i India, men langt unna Delhi. Der levde hun visstnok sammen med sin mann, forteller hun. Videre fortalte hun faktisk til en av skolelærerne sine dette med sitt tidligere liv. At hun var fra Mathura, at hun hadde bodd i Mathura sammen med sin mann Kedarnath, som hun kalte han, og ikke minst at hun hadde dødd 10 dager etter fødselen med sin førstefødte sønn. Læreren la etter dette merke til at språket til denne jenta var jo faktisk mer likt en person som var oppvokst i Mathura enn en fra Delhi. Og etter jenta konstaterte dag etter dag at det her er ikke hjemmet mitt, jeg bor her, jeg er ikke herfra, jeg lever med min mann. Så bestemte foreldrene seg for å ta saken i egne hender, og fant faktisk en mann fra Mathura som het Kedarnath. De bestemte seg faktisk for at han skulle komme på besøk til dem. De fortalte ingenting til jenta for å se hennes reaksjon, om det her faktisk stemte eller ikke. Så de bestemte seg for at han skulle komme på et overraskelsesbesøk, og så fikk de se hva som skjedde. Og hva tror dere ikke skjedde? Da Kedarnath kom på besøk, så kjente Shanti Devi mannen sin igjen
med en gang. Han prøvde å bortforklare seg og late som han var broren til Kedar Natt, men hun sa nei, jeg vet at du er mannen min. Vi bor sammen i Methora. Jeg døde 10 dager etter fødselen med vår førstefødte sønn. Du er mannen min. Kedar Natt kunne også bekrefte at sin kone hadde dødd 10 dager etter fødselen med sin førstefødte sønn 9 år tidligere. Shanti Devi kunne også forklare ekstremt mange andre detaljer fra livet til Kedar Natt og hans kone da, fra deres liv sammen, detaljer ingen andre kan ha visst. Og hvordan skulle en liten jente fra Delhi i hvert fall visst det? På en tid det ikke var noe internett eller media eller sånne ting. Men i avisen fikk denne saken ekstremt mye oppmerksomhet. Så mye oppmerksomhet at den faktisk nådde frem til verdensberømte Mahatma Gandhi. Og han kunne bekrefte at Shanti Devi var gjenfødelsen av kona til Kedar Natt. En liten gutt født i Thailand ved navn Chanai Shomalai Wong var kun 3 år gammel da han begynte å fortelle foreldrene sine om sitt tidligere liv som en skolelærer ved navn Buakai. Chanai fortalte at han i hans tidligere liv, Buakai, ble skutt og drept på sykkelen sin på vei til jobb. Han snakket om dette på inn- og utpust og drømte om det om natta og klarte ikke slippe tanken kun som en liten 3 år gammel gutt, og han ba på sine knær om at foreldrene vær så snill kunne ta han med til en liten landsby ganske langt inn i Thailand fra der de bodde, hvor han da hevdet at i denne landsbyen så vokste han opp, han bodde, og foreldrene hans bor der fremdeles til den dag i dag. Foreldrene var ekstremt skeptiske og likte ikke tanken overhodet, men en dag fikk Chanai i hvert fall overtalt bestemoren sin til å føre han dit. De kom til landsbyen, og Chanai visste hvor alt var til punkt og prikke. Han viste vei, han sa der skjedde det, der skjedde det. Og jeg falt på sykkelen der når jeg var liten som Buakai. Altså, han visste alt. Og han ledet dem også frem til et bittelite hus inne i landsbyen, hvor et eldre ektepar bodde. Da det eldre ekteparet åpnet døren, så sa Chanai, mamma og pappa, det er dere. Og den ble jo helt sånn, hæ? Hvem er du? Og da fortalte han at han var Buakai, deres sønn i hans tidligere liv, og dem kunne bekrefte at dem hadde hatt en sønn som het Buakai, som ble skutt og drept på sykkelen sin på vei til skolen en dag. Det interessante her er at Chanai hadde et fødselsmerke bak i nakken sin som lignet identisk på et skuddarr, akkurat samme sted, og det så akkurat likt ut som der Buakai ble skutt. Barbro Karlén er historien om den unge jenta fra Sverige som hevder å være gjenfødt fra den verdensberømte Anne Frank, som var en tysk jente fra en jødisk familie som gjemte seg med venner og familie i Amsterdam under 2. verdenskrig. Der gjemte de seg i frykt for å bli tatt og arrestert av tyskerne, og under denne perioden skrev hun en dagbok som i dag har blitt verdenskjent som Anne Franks dagbok. Anne Frank døde i konsentrasjonsleiren Bergen-Belsen i 1945. 9 år senere kom en liten jente til verden ved navn Barbro Karlén. Så snart hun kunne begynne å snakke, så begynte hun å fortelle at hennes foreldre ikke var hennes virkelige foreldre, og at hun nå ikke var i sitt virkelige hjem. Da hun fremdeles var veldig, veldig liten, rett etter hun hadde begynt å snakke og kunne formulere seg og skjønne ting, så begynte hun også å ha hyppige og helt forferdelige mareritt. Der menn i uniform brøt inn gjennom loftsdøren og førte dem til konsentrasjonsleirer. I tillegg sa hun fra hun var 2 år gammel at hun het ikke Barbro, hun het Anne Frank. Og det skal sies at på dette tidspunktet så visste jo ikke Barbro som 2 år hvem Anne Frank var. Ikke engang foreldrene hennes visste hvem Anne Frank var. Mye fordi at boken Anne Franks dagbok ikke heller var utgitt i Sverige enda, og heller ikke oversatt til svensk. Så Barbros foreldre forkastet bare disse som barnefantasier og bare tenkte at ok, hun der er jo litt crazy. Og endte faktisk opp med å ta med sitt eget barn til en psykiater for å finne ut er dette barnet normalt eller hva er greia. Og den psykiateren og psykologen kunne bekrefte at dette barnet er helt normalt. Ingenting feil, så normalt som et lite barn går an å bli. Men som årene gikk og Barbro ble eldre, så skjønte hun og fikk vite at Anne Frank faktisk var en berømt person. Det var ikke før hun ble tenåring at hun valgte å åpne seg ordentlig
ordentlig om hennes tanker og følelsene satt inne med om at jeg er Anne Frank. Så mens hun og familien besøkte Amsterdam, så kunne Barbro guide veien frem til Anne Frank sitt hus. Hun visste veien, hun visste hvor lang tid det tok dit, hun visste akkurat hvilke hjørner hun skulle runde og hvilken sti hun skulle gå. Foran dem var plutselig huset til Anne Frank. Barbro førte dem først til skjulestedet til Anne Frank og viste hvor de gjemte seg under 2. verdenskrig og snakket som at det var hun som hadde opplevd det. Hun kunne også beskrive huset detaljert, så hva som manglet i huset, hun så hva som var blitt forandret, og hun fortalte også om dagen de ble funnet og arrestert av tyskerne. Barbro fikk en kraftig reaksjon, hun begynte å hyperventilere, kaldsvette, fikk ekstrem angst og ville bare ut av huset, for hun fikk tilbake den samme frykten og følelsene som under 2. verdenskrig, som da hun muligens har vært Anne Frank. Og etter en liten pustepause bestemte de seg for å gå inn i huset igjen og utforske litt mer, da de kom til et litt mer hyggelig rom som da var Anne Frank sitt gamle soverom, da Barbro titter opp på en vegg, en bildevegg, hvor det var bilder av familien og venner, og da titter hun opp på moren sin og sier: «Mamma, bildene av kjendisene henger her fremdeles», og da ser moren ned på Barbro og sier: «Ja, men kjære deg, veggen er tom, det er ikke noen bilder der», og da titter Barbro opp på veggen igjen og sier: «Nei, det er jo ikke noen bilder her». Så da var minnet så kraftig at hun faktisk så for seg som det var, selv om det ikke engang var det lenger. Moren gikk da til guidene og sjefene av museet og spurte om det tidligere en gang hadde vært en bildevegg der, noe de kunne bekrefte, og fortalte at de måtte ta ned bildene for å bevare dem og beskytte dem og legge dem inn i sånn glassbur, holdt jeg på å si. Moren fikk da så mange spørsmål, og hun bare lurte på mer og mer og mer, men da hadde Barbro fått nok. Hun hadde fått for mange vonde minner og ville bare ut av huset. Og i det Barbro løper ut av huset og skal komme seg vekk, i døråpningen da, så ser hun en mann i grønn uniform. Hun hyler og får helt panikk, snubler over henne, titter opp igjen, og mannen er borte. Så hvem var egentlig denne mannen? Var det bare minner som trang på fra 2. verdenskrig? Eller kanskje det var noe hjemsøkt? En annen veldig sånn rar detalj er at Barbro hatet bønner, og Anne Frank og familien måtte leve på bønner under perioden hvor de gjemte seg for tyskerne, så de ble jo kjempelei av bønner. Barbro Carlén har da slitt gjennom hele livet sitt med å overvinne frykter og fobier som ikke engang er fra det her livet. Hun har frykter og fobier som at hun skulle leve i 2. verdenskrig, og det må være helt forferdelig å ha. I tillegg til at hun fremdeles i den dag i dag har en enorm fobi og frykt for menn i uniform. Neste sak er veldig merkelig og omhandler The Pollock Twins, som har 2 jenter ved navn Gillian og Jennifer, som visstnok skal være gjenfødelsen av sine 2 tvillingsøstre ved navn Jacqueline og Johanna, som ble dødssyke og døde året før tvillingjentene ble født. Foreldrene begynte nemlig å legge merke til noen veldig rare detaljer de ikke klarte å unngå. Jennifer, den ene tvillingen av The Pollock Twins, hadde blant annet en stor hvit strek nedover panna, identisk til hva hennes avdøde søster Jacqueline hadde fått, imens hun falt av en sykkel og skrapte opp panna si og fikk da et sånn hvitt arr nedover panna. Imens Gillian hadde fått et fødselsmerke på venstre fot, helt likt, helt på samme sted som Johanna hadde på sin fot. Familien forlot byen etter Jacqueline og Johanna døde, og forlot deretter byen rett etter The Pollock Twins var blitt født. De var da ute av byen i 4 år, og når de kom tilbake, så skjedde det mye merkelige ting. For The Pollock Twins kunne nemlig fortelle om steder i byen som de åpenbart aldri hadde vært, siden de ikke hadde vært oppvokst der. De dro jo fra byen rett etter de var blitt født, og likevel kunne de navne i steder, fortelle hvor de og de tingene var. Når de kom tilbake til hjemmet sitt, så kunne også jentene navne i alle bamsene og lekene til sine avdøde søstre, noe de aldri hadde hørt om før, og det var aldri noe som var blitt snakket om på grunn av foreldrene sin store sorg. Men dette var ikke alt. For en dag, når de kjørte forbi en skole, så fanget dette The Pollock Twins sin oppmerksomhet, da de sa at «Her har jo vi vært flere ganger, det her er jo skolen vår!» Men det var aldri skolen deres, det var skolen til storesøstrene deres, som nå er død. Thank you.
Dere lurer sikkert på hva som skjedde med disse jentene, og da de var 5 år gamle, så forsvant alle minnene deres om deres tidligere liv, noe som oftest skjer når barn blir eldre, og de snakket derfor aldri om hva som hadde skjedd igjen. Personlig så synes jeg alle disse historiene er så enormt fascinerende, spennende og ikke minst helt uforklarlig. Jeg kunne virkelig sitte og snakke i all evighet og har funnet så mange spennende andre historier som jeg også har lyst til å ta for meg. Så det kommer definitivt å komme en del 2 om dere er interessert i det. Så ja, jeg håper dere likte dagens video. Gi den gjerne en tommel opp, legg inn en kommentar og abonner på kanalen min. Da blir jeg kjempeglad. Så gleder jeg meg masse til vi snakkes i min neste video.